Der hatet herska, tru der tvil råder, håp der det angst og nød. Hjelp meg å få komme med til evig, der det gjort urett. Å skapa forsoning der det strid, å spreia lys der det mørke, å gje glede der sorg gjør. Meister, hjelp meg å søkja ikkje så mykje å bli elska, som å elske, ikke så mye å bli forstått, som å forstå, ikke så mye å bli trøysta, som å trøysta. For det ved å gi at vi får, ved å tilgi at vi blir tilgjevne, ved å missa vårt liv at vi finner det. Det ved å døy at vi står opp til evig liv.